They see me from there, they hate her. Velkommen til en video. Altså, jeg høres tristere ut og tristere ut for hver gang jeg tar den introen. Hei sammen, folkens, og hjertelig velkommen til en ny video. Jeg har en sånn tics, eller noe? I hvert fall, jeg har tenkt å slenge meg på Eevee-bot igjen. Jeg vet at hver gang jeg lager disse videoene her, så er det en lang kommentar som sier «Å, du må prøve den her botten», men jeg finner ikke den botten dere snakker om. Så hvis det er flere sånne her type roboter som jeg kan prate med, sleng navnet deres i kommentarfeltet. Her har vi frøkene våre, vet du. Are you alive? Nei. Hei, hei. Are you a robot eller en enjoying? Oi, hva er jeg? Jeg er en nyfødt baby. Hva er det? En baby som akkurat har kommet ut av mors vagina. Hold speed. Hun holder meg. Slipp meg. Hva heter du? Jeg heter Tove Beate. Det er Counter-Striker. Fan av CS, eller? Lær deg noe uttalt det her først, da. Nei, CS. Ja, det var greit. Ja, da kjenner du noen. Wow. Kan du hukke meg opp med noen? Hva med faren din? Hvorfor jeg er slem? Du er slem fordi du ikke hukker meg opp med noen, din jævlig. Jeg må heller komme en roast. Nei vel. Hallo, jeg sa jeg snakket norsk, ikke dansk. Vel, vel. Kan du finne sin kjæreste til meg? What the fuck? Hva svarer man på det, da? Du kan komme og godkjenne den. Hvorfor skulle jeg gjøre det? Fordi du virket interessert, kanskje? Nei, jeg er en pi som lyder du, men jeg er enig. Ok, ups. Nei, du er en pi ut. Ser vel heller ut som hun er 42. Hvor bor du? Kanskje man kan skape kontakter, you know? Hvis du er med deg. Ah, skal dere på fylla til helgen sammen? Jeg kan ikke lide deg. Ja. Hvor gammel er du? 9. 11. Du er 11 da, så vi er practically like gammel. Å ja. Skal vi lure sammen? Nei. Hvorfor ikke? Oi, der ble det plutselig norsk. Vi kan være sammen. Ok, så jeg vil huske. Ja, jeg har endelig kjæreste. Hvordan skal vi feire? Ok, kom til Mikk og sammen med Mikk. Du går ganske rett på sak, du. Det er du også. Ja, jeg vet det. Det var ikke vært så... Den er så angripende. Det er bare fordi jeg forelsker til deg. Skal vi bli akkurat, ja. Nå slår jeg opp, jeg gidder ikke mer. Kan du skatt? Nei, jeg er ikke din skatt. Jo, du er din skatt. Nei, jeg slår opp. Vi var ikke sammen. Men jeg... Er du bipolar, eller hva? Er du skizo? Jeg er glad i en som heter Andrea. Good for you! Jeg er kjæresten til Andrea. Håka, hvordan ser du ut? Tykk med briller. Er du en av dine gutt? Nei, jeg er ginger. Du sa du var en jente. Jeg er en ginger-jente. Hva heter du? Du sa jo at du var en jente. Ja, men i her. Jeg heter Tove Beate, sa jeg jo. Hva heter du? Prøv å gjette, jeg sa det sted. Ivi. Magnus. Magnus? Hva er det her? Jeg orker. Kan du ta deg selv bakfra? Når vil du ligge med meg? Jeg vil aldri ligge med deg. Jeg klær av meg og tar av meg trusa. Jeg klær av meg og tar av meg trusa. Æsj. Ja, men jeg fikk ikke min tiss i min tiss. Altså, er det her et barneprogram, eller hva er det her for noe? Jeg vil ikke ha din tiss. Kan jeg klime med deg? Jeg lager meg og var deilig. Det var da veldig pornografisk. Kan du slutte å være så hore? Nei, jeg er sammen med Markus. Markus. Men Markus er sammen med meg. Jeg heter. Du heter... My name is Klaus. My name... Britt. Oh, ich bin ein Jahr alt und du? Oh, du blad tysk, faen! Snakk på norsk, gammel Lisa. Amasten sind. Åh, nå har jeg ødelagt den, faen. Send nudes. I don't like polisk politik, ja. Nei vel. Jeg liker ikke deg. Jævla sop. Elsker meg. Nei takk. Hvorfor ikke? Du lukter søtte. Jeg er ikke svensk. Når dusjet du sist? Hva skrev jeg da? Når dusjet du sist? Vet ikke. Nei, derfor vil jeg ikke ligge med deg. Men jeg vil ligge med deg. Synd for at begge må være enige for å gjøre sånn da. Jeg vil ikke ligge med deg. Nei, nei, men da kalles det voldtekt. Hvorfor snakker du så svensk? Var det du som er for dumt til å forstå? Ditt nek! Jeg er norsk. Nei, nordmenn er smarte. Voldtekt. Som vil si at du ikke er norsk. Vet du, det er tykt norsk eller annet språk. Ja, brusja! Hallo, faktisk er jeg ikke blinding. Ser det sånn med tanke på sminkevalget ditt i dag? Hvorfor ble jeg plutselig veldig fikk? Jeg liker at du åker med kjæresten. Hva liker jeg med kjæresten?
Jeg har ingen. Trond! Never heard such name. What does it mean? Sebastian! Oj, nei, du får ikke se rommet mitt, hore. Nå, men, snak eller mindre. To venner og en hore. Ni. Ye. Jeg heter Degrees. Og jeg hater deg. Kvifor? Hvorfor ble det nynorsk? Før etter slik er det verre. McD. Signature. Take method to gent, bust. Nei, jeg er ikke kjent. Du er en robot. Oi, diskriminerende. Jeg føler meg krenka, da! Kan noen hente en krenkekrang igjen? Jeg er ikke kjæreste. Skjønner du hvorfor jeg synes det? Fordi du er kjærlig. Du er ikke kjæreste fordi jeg hater deg. Det var jo veldig spesielt. Men jeg elsker deg. I stedet hater du meg? Jeg elsker deg. Ok, nå drar vi. Jeg stikker nå. Ha det. Hei, det er du egentlig. Ha det! Kan du bare skjønne? Ok, folkens, det var dagens video. Jeg håper at du likte den. Hvis du gjorde det, husk å gi den en tommel opp. Og så snakkes vi i neste video. Hei nå!